fortsatt godt nyttår. Vi er i et ungt nytt år fremdeles. Og velkommen til forum i dag. Vi skal ta for oss noen aviser og noen tidsskrifter i dag òg. Og velkommen du òg, Finn Jarle. Du er blitt mer vant til 2016 nå. Ja da, det 2016 ser veldig bra ut. Så langt. Men det betyr ikke at det ikke er mørke skyer på horisonten her og der. Ja, og i hvert eneste Norge i dag så lærer jeg noe nytt om Israel. Hva er det som kom opp nå? Ja, vi har nettopp skrevet om hvordan en svenske fikk et kall fra Gud til å reise til Brussel, Thomas Sandell. Og tale sannheten om Israel, trekke fram informasjon. Ja, kom han innomfor dørene? Ja, han er kommet innenfor dørene, og det er blitt en stor bevegelse i EU-parlamentet. Det er jo helt fantastisk. Så de kan arrangere konferanser der. Det var nå nettopp en konferanse mot boikott ved hjelp av varemerking av israelske varer. Ja, for det er jo en merkelig ting ifra det de kaller territoriene, altså ja. Judea og Samaria, de gamle jødiske kjerneområdene, så de mener skal tilhøre bare palestinaraberne, enda 90% av alle bibelske navn befinner seg der. Ja, men også kjære vene, til å produsere varer, hvis om jøder eller palestinaraber som bor der, for de er jo sammen om dette. Ja, de produserer varer, så er jo det bare positivt. Det lager jo en living for de som bor der. Det er helt klart. De arbeidsplassene blir nå tvunget bort av EU. Inn i Israel. Inn i Israel. Kysten, ja. Da trekkes de jo selvsagt inn i Israel. Det er jo lett sak å flytte moderne, flotte fabrikker og ting inn i Israel. Men dermed mister jo palestinaraberne arbeidsplassene sine og livsgrunnlaget sitt. Og hva er Abba sin løsning på det? Jo, giverlandsgruppen med Norge som formann, de skal gi penger, norske skattebetalerne. De skal betale disse som blir arbeidsledige. Men da blir det rent ulandt. Når appelsinproduksjon og høyteknologi og andre ting, så de er med å produsere i samarbeid med israelerne, forsvinner. Så de har basert alt på kollaps. Og deretter skal det oppstå en palestinarabisk stat som en fugl føniks av asken. Men samtidig så sier du altså at man har fått gehør, man har fått ørens lyd i EU og i Det er blitt en stor bevegelse nå, økende bevegelse med europeiske parlamentarikerne. Så her har skjedd et under, og de gir informasjon for eksempel om folkeretten. Det som Odd Karsten Tveit, Fredrik Kresvik og Sissel Wold, de har alle kommet med voluminøse bøker før jul. Og vi har lest oss igjennom det. Det var et helt grunnfag. Det var nesten 2000 sider til sammen. Og det som ingen av de har fått tak i disse bøkene, når de fremfører denne... Det må være for de ikke vil, for det er jo så klart. De sier okkupasjon, okkupasjon, okkupasjon. Det er tredje hvert avsnitt i alle disse bøkene. Men hvordan kan de begrunne det? Og da finnes det ingen begrunnelse, fordi at det som disse parlamentarikerne med Sandell i spissen har fått vite i EU, det er jo at det som burde være kjent for dem alle sammen, det er i alle bibliotek, Sanremo-avtalen, som skapte grunnlaget for Palestina-mandatet. Og det er folkerett. Det er avtalen som ble inngått med den siste kalif etter Første verdenskrig, da det osmanske riket gikk til grunne. Og da ble det gjort en avtale mellom de stormaktene og den siste muslimske hersker. Som hersker over hele området. Og da var prinsippet det at araberne, som fikk 500 ganger mer land enn jødene, de skulle få det som nasjonalstater i de områdene som de hadde historisk tilknytning til. For det har aldri vært nasjonalstater i Arabialand. Og så skulle jødene få en bitte liten stat. Og så skulle kurderne få sin. Og så skulle kurderne få sin. Og så skulle de kristne få sin. Og kurderne, de ble slettet med en gang. De har sammenhengende bosetting 500 år. Og jødene har måttet kjempe hver dag siden de ble lovet denne staten gjenopprettelse. Og de kristne i Libanon fikk sin stat og er overtatt av Hizbollah og av demografiet. Ja, de kristne fikk sin stat. Vi hører ikke et ord om det. Og det er ikke en i NRK som protesterer når den er okkupert av islam, den også. Ja.
Så det var ingenting rett urettferdig som skjedde. Det var faktisk en helt rettferdig deling av land til de grupperne som faktisk bodde der, som var urbefolkningen på de forskjellige plassene. Og hvis Israel ikke har sin folkerett til å eksistere, så har ikke Syria der, så har ikke Jordan der, så har ikke Libanon der, så har ikke noen av de andre landene, for de ble opprettet samtidig, på samme grunnlag. Ja, og nå får EU-parlamentarikeren vite hva folkeretten faktisk sier. Og det gikk opp som et lys for dem, tenker jeg. Ja, det gikk opp som et lys for dem. Det har skapt en bevegelse i EU. Det er håp om at det snur, for de fikk vite at paragraf 6 og paragraf 11 i dette Palestina-mandatet, som var basert på rettferdighetskriterier. Det sier at jødene skal ha tett bosetting i hele Palestina. Og det inkluderer Judea og Samaria, altså Vestbredden, egentlig Jordan også, men i alle fall Judea og Samaria. Så dette bør jo NRK nå få fram, hva folkeretten sier. Odd Karsten Tveit, Sissel Wold og... Men de har skrevet bøker på tusenvis av sider uten å få det fram. Ja, med Fredrik Gressvik. De kan lese den siden vi har skrevet i Norge i dag, der vi trekker fram disse tingene. Dette er de nødt til å forholde seg til. De kan ikke late som om den gamle folkeretten ikke eksisterer. Men den som forholder seg litt til det, det er jo hun Hege Storhaug. Ja. For hun skriver en del om rettferdigheten ved å bo i et demokrati. Men det gjør også Gro Wenske i Norge i dag. For hun sier da, hele verden har en felles fiende nå, IS. Altså den islamske staten. Kan dette her at man skjønner at det er en ideologi man bekjemper? Ikke en religion. Det er ikke en religion. Det finnes. Det er en religion da. Sammenblandet med dette. Men det man må bekjempe, det er en ideologi. En isme som er på linje med nazismen, eller sosialismen, eller kommunismen. Altså, og denne må bekjempes, ellers tar han friheten vår. Islam består ut av to deler. Ja. Det ene er det vi kan kalle gudstroen i islam, selve religionen. Mm. Den bygger på fem pilarer. Sant? Faste, bønn mot Mekka, bekjennelse av én Gud og hans profet, Muhammed og så videre. Mm. Og så har du en ideologisk, politisk islamisme, og den finnes alltid i Koranen. I det vi kaller den andre delen av Koranen, kalles nå Medina-Koranen, og Storhaug tar jo det opp i sin bok, og skisserer det. Ayan Hirsi Ali tar det opp i sin nye bok også, der hun ber om en reformasjon i islam, der de legger vekk Medina-Koranen, som er en bok i krigføring imot jøder, kristne og vantro. Og så holder man seg til Mekka-Koranen, de første åpenbaringene som Muhammed sier han fikk i Mekka, så handler det om gudstroen og de fem pilarer. Og skjelner man ikke her, så får man en evig krig, og islam blir den verste imperialisme som finnes på jorden. Og til nå er det gått tapt 200 millioner menneskeliv gjennom historien som resultat av denne Medina-Koranen. Men de fredelige muslimene, de er jo opptatt av gudstroen. Og det skal ingen kritisere, det skal de få holde fast på. Men denne islamismen, den må vekk i en reformasjon av islam, sier Ayan Hirsi Ali. Ja, og ellers må han bekjempes for det at det er på slagmarken, for det er der han faktisk oppholder seg. Ja, man må jo forsvare seg, og man må forsvare de som blir halshugget, og kristne som blir korsfestet, og barn som blir brukt som sexslaver, og til og med blitt et varemarked, så de selger videre undertrykte folkeslag som sexslaver. Og det som er et faktum på jorda, det er at med inngangen til 2016, så er jorda faktisk blitt et fredeligere sted. Det er, med unntatt av Ukraina, så er det nå ikke noe krig i Europa, heller ikke i den vestlige verden. Men det er krig en plass på jorda. Det er en halvmåne som dekker litt av Afrika, hele Midtøsten og litt av Asia. Og den halvmånen da, der er krigen ganske total og ganske omfattende. Det eneste skikkelig fredelige punkt på dette området er jo Israel. Så det er jo et under at et lite frimerke av et land der kan holde på
demokratiet, for menneskeverdet, på rettsstaten, på velferdsstaten faktisk. Og være ledende i Nobelpriser, teknologi, gjenvinning av ørken, solenergi og alt som Paris-konferansen om miljø ønsker seg. Så gleder jeg i alle fall over at verden er egentlig blitt et fredeligere sted, men terrorismen gjør at vi føler at det er en lite, at det er utrygt. Ja. Men Israel er også her. Står i første rekke for demokratiet. Uten Israel finnes det ikke mulighet. Uten Israel som modell og nærvær, så går det ikke an å få demokrati i Midtøsten. Derfor sånn må vi støtte opp under Israel, også i kampen mot terror. Men du, jeg må komme over til Dagen her. For Dagen, de har en avis der de skriver at gravde fram ukjent kirkehistorie. 1400 mynter kom til syne da arkeologene begynte å grave under gulvet i Ringebu stavkirke. Nye funn gir oppsiktsvekkende kunnskap om kirkens rolle i utviklingen av pengesamfunnet. Dette har jeg hørt før. Dette skriver jo Rodney Stark om. Men han blir jo underkjent og frakjent, og mange sier at han ikke er ferdig med sannhet når han skriver om middelalderen og kirken i middelalderen, i det kristne samfunn i middelalderen, som noe som revolusjonerte og skapte den velferdsframtid som vi fikk. Ja, Norge i dag pleier å gi referater av verdensledende forskere. Ja, så har alle fotnoter og har bevist sine saker godt. Og Stark, han har jo pekt på at denne kirkehetsen som har vært i europeisk historie, spesielt på sosialistisk side, så har kirken fått skyld for alt. Og min første tid som debattant i ulike sammenhenger i mediene, så fikk jeg alltid høre om kirkens mange synder. Dette kirkehatet, det ble skapt av store kirkekritikerne Voltaire og Edward Gibbon, den berømte historikeren som skrev om Romerrikets vekst og fall. Og de ga de kristne skyld. Han ga de kristne skyld også for at Romerriket og den høykultur som Romerriket hadde skapt falt sammen. Og så på renessansen da, så kunne en gjenoppdage oldtiden og det romerne hadde. Og så fortsatte utviklingen. Mens hele tiden imellom middelalderen, det var en mørk middelalder. Dette har alle historikere nå forlatt. Det er en myte skapt av kristendomshaterne. For kirken dominerte sånn i middelalderen. Og troen spilte så stor rolle, og alle tenkte på Gud, at dette gikk de på nervene, disse her kristendomshaterne, Gibbon og Voltaire, som gikk videre til Arnulf Øverland og andre som snakket om kristendommen som en landeplage. Og som våre politikere helt opp til i dag har liksom grepet fattig som et faktum. Ja, og det som er oppdaget nå, det er en av de mange tingene Rodney Stark tar fatt i, at kirken ikke bare skapte fornuften, universitetene, den er et kristent produkt. Men kirken skapte også, og det er hele kirken, for vi har jo alle våre røtter i denne kirken, så kan ikke bare snakke om en katolsk kirke. Den lutherske kirken, da var kirkebygningene da. Men lutherske kirke regner seg tilbake gjennom alle tider, tilbake til apostel og det nye testamentet. Og det gjør selvsagt pinsevenner og alle andre gode kristne venner. Ja, det var da det oppstod. At kirken og klostrene, de ble også utgangspunktet for jordbruksdyrkingen, hele Vestlandets jordbruk, epler i Hardanger. Det ble også utgangspunkt for finans og handel, sammen med jødene som spilte en enorm rolle her. Så kom også de kristne og klostrene til. Og det de nå har funnet der under denne stavkirken under gulvet, bevis for at kirken hadde en avgjørende betydning for utviklingen av pengenes historie, og dermed et moderne samfunn med moderne rikdom. Mm. Og alt som vi fikk, vi står på skuldrene til den enorme utvikling som skjedde i middelalderen. De hadde vindmøller og vannmøller allerede på 1100-tallet, og de slåss om hvem som eide vin. Det gjør de nå igjen når de skal ha vindmøller ute i Europa. Og i den nye klimaavtalen så skal vi gå bort fra kull og over til vind. Da slåss de gjennom hvem som eier vin og hvem som tar sin vind. Men det var en aktuell problemstilling. Alt på 1100-tallet drevet fram av det kristne Europa. Og sånn kan vi ta ting etter ting. Så det at det toppet seg i den industrielle revolusjonen.
som gjorde at vi da ble 50 ganger rikere enn afrikanere. Det skyldes ikke utbytting, men det skyldes den enorme utvikling som skjedde grunnet kirken og den fornuft som den frigjorde i Europa. Og nå graves det fram også i Norge. Bevis. Altså, bevis for at slik var det. Den mørke middelalderen var alt annet enn mørk. Han var faktisk noe av det som var mer tent i lyset. Ja, det var selvsagt mørke horisonter, ja, i middelalderen. Akkurat som det mørke horisonter i vår verden. Ja. Vi skal ikke rosemale noe. Nei, men kirken var altså en vesentlig årsak til at det gikk bedre og bedre, og at vi ble rike. Det var selvfølgelig troen, men det var også institusjonene som ble bygd opp på den måten. Ja, det som skaper rikdom, det er ideologiske grunnlag. Ja. Du må ha den innstilling at du skal forvalte naturen og ikke dyrke naturen. Ja. Og ikke forbruke. Kristendommen avskaffet alle de gudelærene der en dyrket naturen. De gamle vikingene dyrket naturen. Ja. Naturguder. Men du, vi må videre. Og så fikk vi et forvalterforhold til naturen. Og så er det en ting til som skal til, og det er institusjoner, institusjoner og institusjoner. Og sånn er det i dag også, der de er fattige. Finansavisen, rakettfarten til FRP i det nye året. Den begynte jo rett før jul med gode galluper for FRP og faktisk også for regjeringen. Og han, Hegnar, han kaller det en rakett. Hvordan tror du dette går? Ja, det er jo veldig interessant det at flyktningesituasjonen, det at vi skulle ta imot 100 000 nye mennesker som flyktninger og asylanter i Sverige og i Norge i det året vi nå er gått inn i. Det har ført til en revolusjon både i svensk og norsk politikk. Så du ser sammenheng med dette? Ja, det vil prege hele Europa også. Mm. Det kan føre faktisk til Merkels fall. Hun var topppopulær. Men i Frankrike også vant jo disse her Le Pen. Ja, Le Pen kan komme til makten i Frankrike. Hele Europa kan bli omsnudd fordi at vi ikke er helt i stand til å ta imot denne bølgen. Mm. Og Sverigedemokraterne, de har jo da blitt størst nylig nå igjen på, de hadde 24%, og både Sosialdemokraterne og Høyre, Moderaterne i Sverige, var mindre enn Sverigedemokraterne. Og i Norge, der doblet jo FRP, skriver Finansavisen og Hegnar i en nyttårsleder, fra rundt 10% til rundt 20%. Ja, 19,2% hadde de. Og med Sylvi Listhaug, denne tidligere meget dyktige landbruksminister, som ville gi bøndene mer frihet og hjelpe dem til å kunne stå støtt i det nye jordbrukssamfunnet som kommer, for vi kommer til å få mer bruk for jordbruk enn noensinne i fremtidens verden. Men hun er nå blitt integreringsminister, og hun har fått en popularitet ute i folket, ser det ut til, som har gjort at til og med Høyre nå går fram, til tross for at vi skal løse disse problemene med 100 000 flyktninger. Ok, da kan det se ut som om... Så det er nyttårsrakett, sier Finansavisen. Da kommer vi ikke lenger i dag, så dere får ha takk for at dere så på forum i dag, og nå får dere spikerskåne. Hver uke får vi rapporter fra den verdensvide vekkelsen om menn og kvinner som blir frelst og tar imot Jesus over hele landet vårt. Les historiene i avisen Norge i dag. Bestill på 55 92 29 00. Bestill i dag. Velkommen igjen til et nytt spikerskåne. Og jeg vil stille spørsmålet: hva er Israels største utfordring i det nye år? Og hva er vår største utfordring som Israels venner når vi nå går inn i 2016? Da vil jeg få lov å takke alle Israels venner for den unike betydning de har spilt i norsk samfunnsliv og debatt og informasjon. Fordi at når mediene våre tok helt overbalanse og skjeia ut til den ene siden og begynte å snakke morgen og middag og kveld i NRK og i de andre flertallsmediene om okkupasjon, okkupasjon og okkupasjon,
som om det var sannheten om Israel og jødene og Midtøsten og forklaringen på alt det som skjer der nede, og at det ikke er blitt fred, så sto Israels venner opp for sannheten. For der er ingen ulovlig okkupasjon. Det er en myte laget av islam og skrevet under på i alle de sosialistiske hovedkvarterer. Og de påstår at Israel er okkupant i henhold til folkeretten. Israel er ikke okkupant i henhold til folkeretten. Det er en historieforfalskning. Vi har nå gått igjennom veldig nøye og lest grunnfaget med Odd Carsten Tveit sin bok «De skyldige», 1100 sider, kom før jul. Sissel Wold, andre NRK-korrespondenten sin bok om «Min israelske reise», 500 sider. Og Fredrik Resvik i TV 2 sin bok «Evig krig», også noen hundre sider. Og alle sammen, de lar være å drøfte okkupasjonsbegrepet og den historiske virkelighet som problemene står i. Og den historiske virkelighet som de hopper over i norsk drøftelse. Jeg skjønner det de hopper over, det er når nyhetstelegrammene tar 2 minutter. Men jeg skjønner ikke det de hopper over, det er når bøkene på 1100, 500 og 400 sider. Det er to ting de hopper helt over. Det ene er at Israel og bosetterne, de er der de er i henhold til Palestina-mandatet, som ble til ved traktaten mellom sultan, den siste kalif, og stormaktene, da det osmanske riket gikk under etter Første verdenskrig, i 1920 i San Remo, og da Folkeforbundet ble opprettet, gikk det inn i Folkeforbundets pakt, artikkel 22, så gikk videre i FN-pakten, artikkel 80, og det bygger på er artikkel 6 og 9 i Palestina-mandatet, der det står at jødene skal ha tett bosetting i Palestina, i hele Palestina. Så jødene, israelerne og de jødene som kommer hjem igjen og har fått sitt hjemland tilbake og fått sin historiske tilknytning bekreftet, de er der utifra folkeretten. Det er bosetterne som har folkeretten. Nå blir vi SMA-info, Senter mot antisemitisme-info. De har hatt en lang korrespondanse med Utenriksdepartementet, der de viser dette i detalj. Og Utenriksdepartementet klarer ikke å svare på disse tingene. Vi er nødt til å ta den debatten nå og se at Israel har folkeretten. Sånn spiller Israel venner en veldig viktig rolle for å få sannheten fram, for å få folkeretten fram, for å få fram den informasjonen som de andre ikke definerer, ikke drøfter og hopper over i bøker, nyhetstelegrammer og alt. Og det andre punktet vi må få fram, det er at som Mikkel Bad tar opp i en bok, «Død over de vantro», og som vi har sett nå når is stormer frem i Midtøsten, Syria går i oppløsning, det kan bli krig mellom Saudi-Arabia og Iran, hele området er ustabilt, bortsett fra Israel, det stabile demokratiet, så holder denne delen av verden på plass. Uten Israel så hadde det gått i oppløsning. Det er at Medina-islam er krigens religion. Det er fordi det ligger i en del av islam, en del av Koranen, innebygget krig, at vi har hatt den situasjonen som vi har med jihad mot de vantro kristne og jøder. Den informasjonen må på plass, slik som Hege Storhaug fikk det på plass. Takk for at du følger disse programmene, og les Norge i dag, så får du vite mer om disse problemstillingene. Gud velsigne deg.